ikke kan. Kjør på, kjør på. Du får den opp. Dra på, dra på. Vent da, vent da. Så skal jeg dra på bremsen for deg. Vent da. Skal vi se. Klarer du det? Ja. Oi. Hva fin den. Jeg legger den bare så litt ned. Ja, skal jeg hjelpe deg? Jeg prøver å knekke hodet. Jo, det, ja, det kan du. Skal du prøve å knekke nakken? Nei, jeg skal bare prøve å kjenne. Kjenne på den? Slapp på. Det kommer kjentlig. Han gjør ikke det, vet du. Tråden er på det, sant? Ja, tråden er på det.